Optiske systemet, det er jo systemet som bruker det kjappeste vi har, lys. Det er ingenting som er kjappere enn lys. Og i tillegg så kan det gjøre sine detektioner som figuren her oppe viser, uten at vi fysisk berører målobjektet, og dermed ikke påvirker målobjektet på noe som helst vis. Vi snakker om synlig lys, det er altså i dette spektrumet som vi ser her, og vi kan også snakke om det som er litt ytterkantene, altså enten infrarødt eller ultrafiolett lys. Og her oppe, jo høyere du kommer opp her, jo kortere bølgelengde har vi her, og så har vi lang bølgelengde her oppe. Her snakker vi om helt opp i gammabestråling, gammaenergi, og her lange radiobølger og de vanlige radiobølgene som vi er vant til å forholde oss til. Og via synlig lys, altså som sagt opp til røntgenstråle og gammastråle. Og de med svært kort bølgelengde, de har også høy energi, og disse har lav energi per foton. Og den energien, det er jo nok så selvsagt at jeg vil mye heller bli truffet av en radiobølge enn bli truffet av en gammastråle. Så høy energi på de korte bølgelengdene altså. Mens det vi snakker om i stort sett det innenfor instrumentering her nå, det er altså det synlige lyset med litt i ytterkant mot hver kant der. Vi skal også forholde oss til de fysiske lovene til Schnell, eller Willebrod Schnellius, som han visst het, hvis du sa navnet fullt ut. Og det Schnell fant ut av, og det tar jeg som forutsetning at dere har med dere fra deres tidligere liv i fysikken blant annet, det var i hvert fall at der er et forhold mellom brytningsindeks i materialene, og der er da lysfarten i material, og til slutt vinkelen i material. Så hvis vi har et grensesnitt sånn som her, og vi har materialet N1 her for eksempel, og N2, så vil det skje to ting når lyset går fra det ene materialet til den andre. Det ene er at vinkelen endrer seg, og det andre er at farta endrer seg. Og det er altså da avhengig av forholdet mellom brytningsindeksene på de to materialene der. Der vil også kunne oppstå noe som heter totalrefleksjon, som dere også har vært borte i deres tidligere liv. Hvis vi da har innfallsloddet her, og så kommer lys inn på den måten her. La oss si at vi har N1 og N2 som brytningsindeksene, og at i tillegg så er brytningsindeks 1 større enn brytningsindeks 2. Da er det sånn at lyset vil bøye seg bort ifra innfallsloddet her, så det vil altså nærme seg grensesnittet. Det vil også gå saktere her, og det vil gå fort her, og det vil bryte altså bort fra innfallslådet. I tillegg så vil lys reflekteres. Så den vinkelen der og denne vinkelen her, de er like. Mens den vinkelen theta 3, den må vi regne oss ut frem til basert på Schnells lov der. Hvis vi nå hadde øket vinkelen enda mer, altså nå ble det litt visking, men tilbake igjen til den med innfallsloddet. Hvis jeg øker vinkelen enda mer, så blir det ingenting som går over i det nye materialet. Det blir 100% totalrefleksjon. Og grensetilfellet er når den brutte strålen hadde lagt plant med grensesnittet mellom de to. Det er en såkalt kritisk vinkel. Dette skal dere ha med dere fra fysikk tidligere, så jeg tar det på den kjappe måten der. For også noterer dere bak øret lysets fart, som er omtrent 3×10 i 8. meter per sekund, og det er ingenting som er kjappere enn det. Så når vi da går over et annet materiale, som glass for eksempel, så går lysfarten ned i glass. Dette her, det er lysfarten i vakuum. Altså, for å få til denne totalrefleksjonen vi snakker om her, så må den materialet vi kommer fra ha høyere brytningsindeks enn det materialet vi går til.
Og jo større den forskjellen mellom disse to materialene er, jo tidligere opptrer denne totalrefleksjonen. Så stor forskjell mellom disse to vil være en fordel hvis målet vårt er tidlig totalrefleksjon. Vi ser på bare en tabell med noen av de materialene som finnes, og brytningsindeksene til de, så vi kan si at luft og vakuum, det har stort sett samme brytningsindeksen. Vann, 1,33. Og vi har for eksempel glass, 1,56. Så hvis vi går fra glass til luft, så kan vi få totalrefleksjon. Vi kan ikke få totalrefleksjon hvis vi går fra luft til glass. For da går vi fra lav brytningsindeks til høy. Vi må altså fra høy til lav. Vi kan også få fra glass til vann, men det er altså lettere å få totalrefleksjon når vi går denne veien her. Så det er lettere å få til totalrefleksjon der. Vi kan også få for all del fra vann til luft. Hvis noen av dere har lagt med dykkermaske under havflata og sett opp, så har dere kanskje oppfattet at vannflata ser litt sølvaktig ut, og da er det altså totalrefleksjon dere ser. Når dere står oppå bassengkanten eller hva det er, og ser ned, så vil dere aldri se en sånn sølvaktig overflate som dere ser nedenfra og opp, for dere vil aldri få totalrefleksjon når dere kikker ned i vannet. Det materialet i naturen med høyest brytningsindeks, det er diamant. Og det er det som gjør at den diamanten glinser så, det er at det rett og slett er veldig lett å få til totalrefleksjon inni diamanten. Når du sender lys inn, så vil det totalreflekteres tilbake igjen. Nesten uansett hvordan lyset treffer, så vil det bli totalreflektert tilbake igjen til der hvor det kommer fra, for det er så lett å få til totalrefleksjon inni en diamant. Så det man egentlig kjøper når man kjøper en også kostbar diamant, det er høy brytningsindeks. Noen lyskilder, og innenfor instrumentering så er det vel egentlig én vi snakker om, og det er LED. Det en LED, hvordan den virker, det er at vi har et atom, så vil jo elektronene aller helst ligge så nær kjernen som mulig. Også i etter denne Bohrs atommodell, så ligger det jo elektronene lagvis ut igjennom. Og så videre. Nå er det sånn at hvis man tilfører energi, eller det kreves minst energi å ligge lengst inne, så de vil ligge langt, så langt inne som mulig. Men hvis jeg tilfører energi her da, i form av elektrisk energi for eksempel, så kan jeg få et elektron til å hoppe litt lenger ut i bane, legge seg i en ytre bane, holdt på å si ufrivillig, men den blir pushet ut dit av at jeg tilførte energi i form av elektrisk energi. Ikke så veldig lenge etterpå, så vil det elektronet naturlig søke å dette tilbake igjen til den ledige plassen som er her inne, for det krever mindre energi. Da hadde den mye energi her ute, og gikk til en tilstand av mindre energi der inne, og resultatet er at den frigir den energien i form av ett elektron. Og avstanden mellom to sånne bånd, dette båndgapet som det heter, det sier noe om hvor høy energi har det fotonet som slippes løs. Hvor høy energi har det fotonet der. Og igjen så er det som vi ser her avhengig av frekvens. Så jo mer energi, jo høyere frekvens, jo kortere bølgelengde, og jo nærmere er vi det fiolette i lysfargen da. Hvis vi går tilbake inn her, jo nærmere er vi oppi her. Blått, fiolett, for høy energi. Hvis det er kort avstand i båndgapet mellom to lag i denne lagmodellen, så blir det lav energi og rødt lys. Så det er hvordan LED fungerer. Altså, det er rett og slett helt ned på atomnivå, og det er ingenting som gløder, det er ingenting som har noe mekanisk oppvarming, så derfor gjør det at vi får ekstremt lang levetid på en sånn LED.
Veldig energieffektivt, for at den kaster ikke bort energi på varme. Der er ingen bevegelige deler. Det her, alt som skjer inni en ledd, er støpt inn i epoxy, så det er ingenting som beveger på seg. Så derfor så tåler den veldig godt vibrasjon, den tåler veldig godt temperaturendringer. Den er lynkjapp. Det handler bare om når du slutter å tilføre spenning, så handler det bare om at alle disse elektronene spontant skal komme seg tilbake igjen til opprinnelsesstedet sitt, og det er veldig fort gjort. Så den kan switche i løpet av noen nanosekund. Altså, av og på, skru av lyset av, skru lyset på, det går i løpet av noen nanosekund. Og gjerne helt ned i, eller kortere enn det også. Og så krever den også lav spenning for å drive den. Det er for eksempel, så vil jo en rød diode kunne drives helt fint på 1,8 volt. Legg merke til at blå krever opp i 3,6, altså høyere energi for å kunne drive i gang den. Vi har en, altså jeg sa at LED var den eneste, men det er en spesiell type LED, og det er laser. Forkortelse for Light Amplified by Stimulated Emission of Radiation. Og vi skal legge merke til det ordet stimulated. Det som skjer i en laser, den er litt spesielt bygd opp med speil og så videre, jeg skal ikke gå i detalj der. Men det som skjer er at du har et foton som ble dannet på samme måte som på LED-en vi snakket om i sted. Helt vanlig foton, men når det fotonet treffer et nytt, passerer et nytt atom, så vil det føre til at hvor det allerede er eksitert et elektron opp til et høyere nivå. Når den passerer da et nytt atom, hvor vi har en i ytre skal allerede, så vil den trigge reaksjon, og det er at den selv overlever, mens den trigger rekombinasjon, som det heter, av det andre, altså at et elektron går tilbake igjen til sin opprinnelige tilstand, så det ble trigget av at det passerte et foton passerte forbi og trigget at dette her rekombinasjonen skjer. Det som skjer da med den rekombinasjonen og den triggede stimulerte emisjonen av et foton, det er at den nye blir en blåkopi av den forrige. Og det her passerer da inn til passerer et nytt atom, hvor tilsvarende ligger klar, et elektron i ytre skall ligger klart, og det trigger to nye, eller vil si det er kopi av den gamle, og er den nye, og så vil det være da enda en kopi helt lik til det forrige. Nye kopier her. Så vi får altså noe som heter avalanche reaction, hvor ett foton i utgangspunktet, etter veldig kort tid, har dannet 8 helt like kopier av seg selv. Hva fører det til? Jo, det fører til at det lyset som danner seg en vanlig LED, det har en liten spredning i spektrumet. Mens laserlys har jo, der er jo alle fotonene kopier av den første, så da blir lyset veldig smal bølgelengde spekter på det lyset. Og dere har sett en vanlig laserpeke, så har det en veldig intenst lys i forhold til en LED. En annen ting er at lyset er såkalt koherent. Alle fotonene går i takt, og alle går i samme retning. Den er veldig retningsbestemt, og det at alle går i takt gjør at vi for eksempel kan bruke laser til å brenne i stålplater og så videre. Og innenfor instrumentering så skal vi ikke brenne noen stålplater, men man skal være litt obs på at man skal jo ikke se direkte inn på en sånn laserstråle for eksempel. Innenfor instrumentering så er vi på jakt etter det her, at lyset er smalspektrumlys. Og det at det er koherent, det skal vi komme kjapt tilbake til etterpå og se at det faktisk kan vi dra med oss som en fordel det også. Så forskjell på vanlig LED-lys og laserlys er først og fremst den smale spektrumet og det koherente lyset, at alle fotonene går i takt. Vi skal også se at vi kan detektere lys, og det gjøres i hovedsak med tre type elementer. Det ene er en fotoresistor,
Og det andre er en fotodiode, og så altså fotoresistor, fotodiode, og til slutt fototransistor. Og det som er at det er litt på hastighet og litt på følsomhet. Og den kjappeste av de alle, det er den her, fotodioden. Den her, nok så kjapp, mens den her er den tregeste av de alle. Den har dog sin fordel ved at, for eksempel, så er den ikke retningsbestemt. Den fungerer til alle retninger, mens den her fotodioden og for så vidt fototransistoren er da retningsbestemt. Og den her fotodiode og fototransistor har andre fordeler ved for eksempel at de varierer lite med temperatur. Den her varierer mye med temperatur. Så bruksområdet på de her, det er for eksempel den her. Den har bruksområde som for eksempel lysføle i kamera. Det er jo en ting som ikke reagerer veldig sent. Utebelysning, om den skal, som skal slå seg på automatisk for eksempel, det er jo ting som reagerer veldig sent. Når jeg sier veldig sent, så kan den altså skifte verdi på noen millisekund. Mens denne fotodioden, den kan reagere på mindre enn nanosekund. Og så har du, hvilken skal du velge av disse to? Hvis du da må ha en som skal reagere ganske kjapt, og ellers har fordelene til de her med at for eksempel det ikke er så temperaturfølsomt, at det er mer linjært forhold mellom strøm og spenning og lys, da tenker vi, skal du ha veldig kjapp, så må du være her. Skal du ha stor følsomhet, så må du være her. Så altså, for å oppsummere. Den her, i hovedsak, at den ikke er retningsbestemt, den tar opp lys fra alle kanter. Disse to her er retningsbestemte. Disse to her er veldig kjappe, den er ikke så kjapp, men skal vi ta på det, på en måte i eliteserien på kjapphet, så er det disse to som er absolutt, eller denne som er kjappest. Skal vi ta på følsomhet, så er det denne som er mest følsom. Så her har vi altså da, som sagt, fotoceller og så videre, ting som skal detektere om det er behov for belysning ute og så videre. Her så er det for å, for eksempel, mottaket på fiberoptisk kabel og sånne ting. Her røykdetektor, CD. CD er ikke så veldig kjapt, 44 kHz, mens den her da er mye kjappere enn det igjen.